Kjennetegner i 2028? Jo, i 2028 så er Sykehuspartner en effektiv og brukernær leverandør. Vi leverer moderne tjenesteproduksjon. Vi bruker teknologi smart, og ikke minst så er vi en drivkraft for digital transformasjon. Vi har i dag satt strategisk retning for Sykehuspartner sammen med alle ansatte i Sykehuspartner. Vi har etablert en ny misjon, altså hvorfor vi er til, som skal forsterke at vi skal utgjøre en forskjell for pasient og sykehus. Og det skal vi selvsagt gjøre gjennom å levere moderne og bærekraftige og sikre digitale tjenester. Så i 2028 så er vi på et helt annet sted enn vi er nå. Og vi har satt retningen, og vi skal lykkes med å bli det vi ønsker å bli.